Den kalde krigen blir global. Jeg heter Jan Erik og er historielærer, og nå har vi sett litt på hva som innebærer i at det er en ideologisk konflikt. Nå skal vi se videre på det som kalles stedfortredende kriger, men i realiteten så er den kalde krigen forskjellige ting, og det handler også om våpenkappløpet. Og det er jo da hvordan kan si, konfliktene, altså vi skal se på hvorfor en del konflikter og kriger, og reflektere over fredsslutninger, altså hvordan de da bidrar til fred og forsoning. Her handler det også om hvordan det blir fremstilt fra for så vidt to aktører, altså øst og vest, altså hvordan de på en måte bruker kan si, hendelser og historiske framstillinger i da, dette spillet som foregår da. Nå skal vi se at den kalde krigen blir global og på en måte av internasjonal karakter. Slutten av 40-tallet var vi preget på en måte av delingen av Europa i to, altså et øst og vest. Mens utover på 50-tallet så er det en rekke kriger og kriser som Koreakrigen, etablering av Berlinmuren, Kuba-krisa og Vietnamkrigen og en rekke andre kan si, internasjonale konflikter som har et sånn kald krig-aspekt i seg. Først så er det jo det å se på konflikten som en ideologisk konflikt. Altså det handler om to systemer som på en måte er mer eller mindre uforenlige, altså kapitalisme og frihandel fra Vesten, og kommunisme og planøkonomi fra da Sovjetunionen, og etter hvert også Kina og en rekke andre deler av verden som har innført et kommunistisk system. Kennedy, ser dere til venstre her, er jo på en måte en sentral aktør, og Khrusjtsjov, som er Stalins etterfølger til høyre. I USA så ser vi jo en sånn nesten tilnærmet paranoid altså heksejakt på det de kaller uamerikansk virksomhet. Og noe lignende skjer jo i de fleste vestlige land. Altså man er livredd for å ha kan si, kommunistiske infiltratører i USA. Da. Hemmelig politi og spionvirksomhet begge veier i sånn James Bond-stil, og en gjensidig mistillit i hverandres intensjoner, gode eller dårlige. Så er det liksom denne skepsisen som på en måte preger supermaktene. En annen tilnærming til den kalde krigen er det å se på da, de konkrete konfliktene, altså stedfortredende kriger. Og det her handler om kniving om innflytelse, hvor da USA og Sovjetunionen støttet hver sin part gjerne altså i den konflikten. Eksempelet Kuba, Korea, Vietnam og Afghanistan er på et sånt eksempel hvor de er da stedfortredende med, altså støtter opp under da den ene siden i konflikten. En tredje måte å se det på er jo selve våpenkappløpet i seg selv. Da. Hvor det var jo en opprustning i store dimensjoner. Målet var jo å stå sterkere militært, økonomisk og politisk. Og det her intensiverte jo på en måte teknologiutviklingen og for så vidt så nye våpen og våpensystemer. Og det kanskje det beste eksempelet er utviklingen av atombomben. Og fra 60-tallet også dette romkappløpet og spesielt av hvordan Kennedy på en måte lover det amerikanske folk at vi skal nå månen da, i løpet av 60-tallet. Og dette her bare eskalerer jo på en måte spenningen og bidro til at ikke bare USA og Sovjetunionen, men si, alle de involverte partene bruker enorme penger av BNP til forsvarsutgifter.
Et eksempel, eller altså, atomvåpenet spesielt, da, var at USA var de første som utvikla atomvåpen. Og det her skulle på en måte oppveie da, skal si, Sovjetunionens mer materielle styrke i antall soldater og kan si, forsvar, landbasert forsvar, da. Men når Sovjetunionen også utvikler sine egne atomvåpen, så blir på en måte dette atomkappløpet bare satt i gang. Og utover så er det jo enorme kan si, mengder atomvåpen som blir produsert, og annen våpen også. Og vi snakker nå etter hvert om det vi kaller terrorbalansen. Og det er at så lenge kan si, partene er sånn noenlunde jevnbyrdige, så holder det på en måte egentlig freden. For da tør ingen å ta i bruk disse våpnene. Slik er det på sett og vis i dag også. Og det at den, kan si, det at den ene parten til enhver tid opprettholder det vi kaller andreslagsevnen, altså et angrep f.eks. på Sovjetunionen, ville bli da, på en måte, det utløser da en tilsvarende angrep andre veien, og skadene blir totale og omfattende. Og derfor så velger man da ikke å bruke atomvåpen. I 1959, hva gjelder allianser. De som er merka med blått, er da NATO-land. Og de som er lyseblå, er da mer eller mindre sånne assosierte eller altså avtaler med NATO, de som er lyseblå. Og så har du da Warszawapakten, som er det som er rødt. Mens det finnes også andre stater som har kommunistlignende regimer i 1959, og som på en måte har altså, i hvert fall frykter på sett og vis da NATO-land. Det som er merka med grønt, det er kan si, en tredje vei. Og det er på sett og vis Jugoslavia som åpner opp for det. Det er altså, det vi kaller alliansefrie stater. Altså, stater som ønsker å stå utenfor da, denne todelinga av verden som har blitt, da. Nå skal vi se på Koreakrigen. Og bakgrunnen for dette her er at i 1945 så rykker sovjetiske styrker inn i nord. Altså, dette er jo da tidligere japanske kolonier. I 1949 så blir kommunismen innført i Kina. Så det viser på en måte at det er en kanskje en ny trussel da, mot amerikanske interesser. Og det oppstår da i 1950 en konflikt om Korea. 1945 så ble det som sagt da delt i to. I 1950 så får Nord-Korea på sett og vis klarsignal av Stalin, altså Sovjetunionen, og for så vidt også understøtta Kina om å gjøre hele Korea til kommunistisk. Det her utløser jo for så vidt da altså i Sikkerhetsrådet i FN så blir det på en måte en konflikt gående med en gang. Og det som på en måte er litt absurd ved denne situasjonen, er at Sikkerhetsrådet består av kan si, disse vetolandene. Og det er da Kina, Sovjetunionen, USA, Storbritannia og Frankrike. Og siden kan si, verden ikke aksepterer det kommunistiske Kina, så er det da denne øya Taiwan som på en måte representerer Kina i Sikkerhetsrådet. Og det fører til at Sovjetunionen boikotter FN og Sikkerhetsrådet. Og da er jo på en måte vetoretten ikke i bruk. Sånn at det blir faktisk en FN-leda aksjon for å forsvare Sør-Korea. Men det er jo amerikanerne som i hovedsak kan si, bistår i denne konflikten. Så etter at nord angrepet sør, så går FN, altså og USA, da, inn i Sør-Korea og
kjemper imot nord. Og du kan si både, i hvert fall spesielt Kina, frykter jo for så vidt også dette her, sånn at de deltar jo i konflikten på nord, altså fra nord da. Og amerikanerne er jo på sett vis livredde for at dette skal være det de kaller en sånn dominoeffekt eller dominoteorien, altså at hvis Korea faller til kommunismen, så faller for så vidt andre deler av Asia til det, og da er de på sett vis under kinesisk og sovjetisk kontroll. Så det ender for så vidt der det begynte, ved da den 38. breddegrad. Og det er jo sånn fortsatt. Det er faktisk kun en våpenhvile mellom Sør- og Nordkorea. Men det er klart at det rammer jo til de grader sivile og gjør det for så vidt fortsatt. Her et bilde av en søster sikkert og et lite barn da, som kommer seg vekk fra stridslinjene. Vi forflytter oss igjen tilbake til Europa og konflikten i Berlin. Her blir jo da Vest-Berlin på en måte omringet og denne Berlinmuren. Så det er også en viktig del av konfliktlinjene da, under den kalde krigen. Den konflikten som skulle få veldig stor oppmerksomhet var jo da i 1963 og på Kuba. Skal vi se litt på bakgrunnen for denne Kuba-krisen. I 1959 så styrter Fidel Castro på en måte et korrupt militærdiktatur på Kuba. I realiteten så er Kuba mer eller mindre amerikanske selskapers eiendom. Og på en måte USA hadde et stort innblikk i hvem som skulle styre Kuba. Men det som nå skjer er at Castro han utfordrer jo da USA ved å nasjonalisere, det vil si altså gjøre de til statsbedrifter, både hoteller, oljeraffineri, sukkerraffineri, altså ting som da altså beslagler mer eller mindre da amerikanske verdier. Det fører til på en type boykott fra USA, og nå gjør Kuba seg avhengig av Østblokka og Sovjetunionen. Amerikanerne forsøker, ikke en invasjon, men en sånn forkledd invasjon, ved å på en måte utruste en del sånne eksilkubanere som har rømt til Florida, i et forsøk på en måte å styrte Castro i 1961. Dette er fullstendig mislykka, og USA ville heller ikke vedkjenne seg sitt engasjement i dette her. Og Castro for så vidt blir helten og etablerer nå et tettere samarbeid med Sovjetunionen, noe de velger å utnytte. Og i 1962, man kan forstå at Kuba ønsker å forsvare seg mot en eventuell amerikansk invasjon. Det er jo ikke unaturlig det. Men det er jo Sovjetunionen som benytter anledningen til å på en måte utplassere mellomdistansraketter på Kuba i 1962. Og da for så vidt blir det oppdager da, sånne type utskypningsramper av amerikanske spionfly da, som tar bilder av dette her. Og nå eskalerer på sett og vis konflikten. Og da kommer vi til det som heter 13 dager som rystet verden. Som sagt, disse mellomdistanserakettene, de kunne nå de fleste amerikanske byene. Og på sett og vis er jo dette her gull verdt i en sånn
kamp mellom Sovjetunionen og USA, altså for Sovjetunionen. Som en mottrekk mot dette her, så gjorde USA det de kunne for å måtte hindre at disse rakettene ble oppført på Kuba. Så de kalte det en karantene. De etablerte på en måte en 200 mils grense rundt Kuba, og mente at skip som passerte denne 200 mils grensa, ble sett på som trussel mot USA, og ville da få dette ville få da få konsekvenser. Og i realiteten så er det da Khrusjtsjov, som er da Sovjetunionens leder, og Kennedy, som holder egentlig verden i sjakk, og vi holder på så vidt pusten da disse dagene, denne konflikten varer da. Partene er i høyeste beredskap. Sovjetiske skip er på vei til Kuba. Det foregår noe i kulissene, frem og tilbake, men ingen vil gi seg. Verden er på en måte rustet til tennene. Og da, 28.10.1962, så ble det kunngjort på amerikansk radio at Sovjetunionen har gitt etter. Det er nok den amerikanske versjonen av dette her. Det som på en måte er konsekvensen her, er jo at i USA så blir det jo fremstilt som at Kennedy står opp imot Sovjetunionen. Men realiteten er vel like mye at Sovjetunionen har utnyttet en mulighet som ikke fantes før. Sovjetunionen måtte fjerne rakettene på Kuba, det var jo for så vidt amerikaneres seier. Men det som også måtte skje var at USA måtte oppheve denne blokaden av Kuba, og i realiteten er det fortsatt ikke gode betingelser for handelen mellom USA og Kuba, som tross alt ligger rett utenfor Florida. Og i tillegg, så dette ble jo ikke nevnt på en måte i amerikansk radio, men i en del av denne pakka her, så måtte også USA fjerne tilsvarende stridsoder i Tyrkia, som var rettet mot Sovjetunionen. Så på sånn sett så utlignet jo på en måte Sovjetunionen dette her med denne aksjonen på Kuba. Det viktigste er vel at man lærer av en konflikt som kunne eskalert i full skala. Og det blir opprettet nå en sånn hotline-linje, altså en direkte linje mellom Det Hvite Hus og Kreml, som er da hovedsete for sovjetledelsen. Og det er jo for å unngå at ting kan eskalere, faktisk også når det er begått en feil. Da. Ok, nå går vi videre til Vietnam. Skal vi ta en kort gjennomgang av det som skjer i Vietnam. Her ser dere et bilde av amerikanske soldater i Vietnam, og det er jo da spesielt i Sør-Vietnam at krigen på en måte pågår. Men det er også kamper i Laos, og etter at Vietnamkrigen er over, så er jo da Kambodsja også et forferdelig område og en krigsskueplass. Skal vi se litt på historien også. Vietnam er da okkupert av Japan under 2. verdenskrig. De første 9 årene så er det en frigjøringskamp i Vietnam mot da kolonimakten Frankrike, som for så vidt prøver å fortsatt holde kontrollen over området. I 1954 så blir det delt i to, som det kartet her viser, i en del i nord som er kommunistisk, også med Ho Chi Minh. Mens et USA eller og vestlig støtta Sør-Vietnam. Men det finnes også styrker
kommuniststyrker i sør som er på en måte utfordringene for amerikanerne etter hvert. Krigen starter med at det er kommunistene i nord som ønsker å starte et opprør og legge hele Vietnam under kommunismen. Det er det som heter FNL som er i sør. Og nå involveres USA i mye større grad enn tidligere. Først så sendte man materiell og opplæring. Franskmennene er nå ikke i stand til å på en måte føre krig, så nå overtar USA konflikten i Vietnam. Og utover på 60-tallet så preges jo denne Vietnamkrigen av napalmbomber. Sivile byer blir bombet fordi de påstår at det finnes da kommunister blant dem da. Mens kommunistene driver effektive geriljahærer som dukker opp overalt og ikke på en måte tas på et eller annet vis. Og det viser for så vidt da, at en sånn kald krig, den vil alltid fremme motstand. Og geriljahærer er svært effektive i å opprettholde konfliktnivået da. Mot slutten av 60-tallet så hadde USA 500 000 soldater i Sør-Vietnam, og etter hvert så blir jo disse og amerikaners deltakelse i dette her møter store protester, fordi at hva har amerikanerne der å gjøre egentlig? Og i 1973 så skjønner man at dette her er en sånn lost case, og det blir inngått en våpenhvile. Og amerikanske styrker trekker seg gradvis ut, og det blir for så vidt også lovt at Sør-Vietnam ikke skal på en måte okkuperes fra kommunisten i nord, men i 1975 så er det det som skjer. Og i dag også er Vietnam kommunistisk, strukturelt, men det har jo skjedd veldig mye der som de har blant annet åpnet seg for turister og ja. Det er nok ikke slik som gamle kommuniststater var. Med bakgrunn i det som har vært gjennomgått nå, så vil det være smart å lage seg en sånn tidslinje over da sentrale hendelser under den kalde krigen. Og så ønsker jeg at dere velger dere på en måte en av disse konfliktene, eller stedfortredende krigene, og dykker litt dypere inn og viser hvordan da USA og Sovjetunionen var involvert i den konflikten.